Hallo Mette. Spores, hei hei. Tusen takk for at du kom med meg på kanalen min om samme språk i Karasjok. Kan jeg be deg om å si noe om Samisk videregående skole? Samisk videregående skole er en skole for samisk ungdom. Det er en skole som vi har hatt siden 1969. Og bakgrunnen for at vi har den skolen, det er at her i Norge så skal man støtte om samisk språk, kultur og samfunnsliv. Så det er vår bakgrunn for å ha denne skolen. Og her har vi alle elevene får undervisning i samisk, så de lærer samisk på skolen. Men vi har også en del undervisning på samisk. Ja, sånn at elevene har mulighet til det. Men vi har jo både ungdom fra sør i landet, så vi har både undervisning på norsk og samisk. Men det som er bra med vår skole er at mange lærere de kan samisk, og de kan gi undervisning og også veiledning på samisk. At de bare switcher i en og samme time, så er det 2 språk i timen. Mette, jeg vil gjerne snakke med deg om opplæringen i og på samisk i Norge. Jeg har noen statistikk om barnehage, grunnskole og videregående skolen i og på samisk. Det er 21 samisk barnehage, 11 barnehage med samisk avdeling, 8 barnehage med samisk språkopplæring. Til sammen det er 893 barn som mottar samisk språktilbud. Men det er 2478 barn i STD-området. Så det er mindre enn en tredjedel barn som får opplæring i og på samisk i barnehage. Andre statistikk på grunnskole, det er 2522 grunnskoleelever som får opplæring i samisk. Men det er 5465 mennesker i alderen 6-50 år. Så det er under halvparten av dem som får samisk opplæring. Statistikk på videregående skole, det er bare 527 videregående elever som får opplæring i samisk. Så tror du at det er nok samisk barnehage, grunnskole og videregående skole i Norge? Det er jo sånn at samene, vi bor jo nesten over det hele landet i Norge. Men flesteparten bor jo i nord i Norge. Vi har jo 2 kommuner i hele Norge hvor flesteparten har samisk som sitt morsmål. Og Karasjok er jo en av de kommunene og her har jo 80% av befolkningen har det som sitt morsmål. Men i selve kommunen her så har jo alle elevene samisk på skolen, på sitt nivå. Noen kan det fra før av som morsmål, mens andre lærer det på skole. Men vi har som mål her i Karasjok at alle barn i barnehagen bør i løpet av barnehagetida har lært seg språket til de kommer til grunnskolen. Jeg vet at kommunen har jobbet veldig hardt for å jobbe til at de barna bør ha lært seg samisk i løpet av barnehagetida. Så barnehage er et viktig tilbud for at språket skal liksom sette seg, og at man kan da begynne å kommunisere på språket. Så det er der det bør settes inn mest krefter. Det er kjempeviktig. Barnehage er meget viktig. Så har man jo i forskjellige tiltak i Norge med blant annet at man har gratis barnehagetilbud i nord, i noen kommuner. Du har sikkert snakket med Sametinget om dette også, men sånn er det faktisk. Det er gratis. Og det er for å få flere til å snakke språket. Så det er der man må sette støtet inn, der i barnehagen. Vi vet at i grunnskolen så er det jo mange som starter med å ha samisk som språk. Vi vet at tallene går nedover jo høyere opp man kommer i i klassene, fordi at samisk er et helt annerledes språk enn norsk. Det er ikke i slektskap engang. Ikke sant? Og derfor kan det ikke sammenligne så mye, og det blir mye vanskeligere å lære seg det språk, fordi vi har et ganske sånn komplisert språk på en måte. Mye bøyninger, både i verb og substantiver med kasuser, som gjør at det føles veldig vanskelig å lære det språk. Så det er årsaken til at det blir færre og færre som har det som fag når de går på skole. Det som har vært kjempeviktig for videregående sin skole sin del, det er at Sametinget
Sametinget støtter ungdommene som har det som språk eller som fag på skolen. Så våre ungdommer blir veldig motivert for at de får litt penger fra Sametinget som tilskudd for at de, som stipend for at de har det som fag på skolen. Tror du at det nok videregående skole i Karasjok på samisk? For eksempel vår skole. Vi gir jo også fjernundervisning i samisk. Så vi har elever over hele Norges land. I år vet jeg at vi gir undervisning til 80 ungdommer rundt omkring i Norges land. Og i tillegg så har vi ca. 90 elever på vår skole. Så da betyr det at vi gir undervisning til ca. 170 på vår skole. Vi får forespørsel om kan vi være lærer eller ta noen elever i Norges land. Og vi har den kompetansen. Det har vi gjort i mange år. Men det er flere skoler som også gjør det. I Troms er det en skole som gjør det. Kautokeino gir også tilbud i samisk språk. Fordi at ofte er det sånn at det er ikke så mange samiske elever som bor i de forskjellige små plass i hele Norges land. På den måten kan de få et tilbud i samisk. Og det er over nett, liksom fjernundervisning. Men ifølge statistikk, det er bare 527 videregående elever som får opplæring i samisk. Men det er mange videregående elever. Men det forteller også om at samer, vi er kanskje, nå tør jeg ikke si helt eksakte tall, for vi har ikke helt eksakte tall hvor mange samer vi er, men vi kan kanskje si, og vi snakker da om Norge, Sverige, Finland og Russland. Ikke sant? Alle de landene der bor det samer. Jeg er litt sånn usikker, er vi 100 000 eller er vi mer? Men så er det kanskje bare 25 000, 20 000 som snakker språket, så 500 i ungdomsskolen, ja, eller i videregående skole, ja, det er kanskje litt bra tall, men egentlig ikke nok. Vi trenger jo flere for at språket skal overleve, og at man ser nyttig språk. Ja. Som du sa, det er omkring 30 000 samestalende i Norge, men det er bare 500 videregående elever. Veldig lite. Og det som skjer er at ofte er det vanskelig å få nettundervisning hvis man bor andre plasser i Norges land. Det er mange som ikke vet om at de har rett til å få undervisning i samisk. Det kan være at det er vanskelig at hvis de får undervisning i samisk, så blir det lagt til sånn på slutten av dagen. Liksom. Det blir ikke så bra tilbud. De som er på videregående skoler her nord, ikke sant, som Kautokeino og Karasjok i Nordreisa, der får man det på skolen. Så det er ikke så mange skoler hvor du kan få samisk undervisning. Jeg vet Vadsø, der har de egne samiske lærere. Så hvis mange elever på hver skole, så kan de ha egne lærere på den skolen. Da slipper de å ha fjernundervisning. Og det har jo noe med at samisk språk har ikke hatt så høy status. Det er litt sånn lavstatusspråk har det vært. Men vi ser at det er mange som har ønske om å lære seg samisk, men kan være at de gir opp for lett. Det er få som snakker samisk rundt dem, at de får ikke sånn støtte. Det blir bare noen få samisktimer de lærer språket, så man trenger mer rundt seg sånn språkmiljø hvor man bruker språket. Så det er kjempeviktig at de rundt ungdommene og barna, at de bryr seg om språket, at de støtter opp om at bruker språk, kanskje kjøper samiske bøker, hører på samisk musikk. Man må være veldig kreativ for å klare å holde på et språk, for at man hører bare norsk rundt seg ellers. Ja, jeg har interessante spørsmål. Etter din mening, bør det være obligatorisk for alle elever i STD-området å få samisk opplæring? Ja, det synes jeg, og spesielt i de her områdene hvor det bor samer, ikke sant? Da får man en bedre forståelse for folket og den kulturen de... Som samisk nasjon, det som bor i STD-området burde få opplæring på samisk språk. I samisk bør alle få, det synes jeg. Fordi at vi ser også at nå er det liksom opp til kommunestyrene å bestemme vil vi ha samisk. Og nå er det nylig i Tana kommune, så fikk de ikke til at alle skulle ha samisk på skolen. Så det blir liksom, man kan kunne velge, men mange ganger så velger man kanskje ikke riktig, at det blir liksom dumt å velge bort noe som barn ville ha fått gratis når man lærer et språk når man er barn. Så er det jo, hva er vel enkelt
enklere enn det, i stedet for å slite når man blir voksen. Og da det mange unge som spør, hvorfor fikk ikke jeg lære det språket? Som da ser den der en sorg fordi at de har blitt fratatt den muligheten til å kunne få lære det språket helt gratis, ikke sant? Språk jo makt, og det det som også vår skoles på en måte sånn statement, eller vår påstand at språk makt. Og det gir oss flere muligheter når man kan språk, og spesielt det samiske språket. Hvis man ikke kan språket, så mister man også mye deler av kulturen. For at i språket så det mye kultur, mye begrep som man mister, og man forstår ikke helt den samiske kulturen, fordi man ikke har språket til å liksom, for den jo ofte nøkkelen til alt det som egentlig historier, fortellinger, den samiske filosofien og tankemåten, og alt det som vi har av myter, og for eksempel den samiske stjernehimmel, som skjønner språket, eller skjønner kulturen vår. Den nøkkelen av språket. Mette, Ja. jeg har noen spørsmål til deg om utfordringer. Hva utfordringene med videregående skole når det gjelder opplæringen i og på samisk språk? For det første har jo det vært en stor utfordring her med læremidler, bøker på samisk. Det går veldig tregt med å få nye bøker. Det vi har av bøker jo gammelt. Det så kommer jo nye sånne læreplaner, og da må jo bøkene være oppdatert til de nye læreplanene. Så det betyr at det blir mye jobb for lærere å lage læremidler. Så vi har også på vår skole hatt en gruppe med lærere som har skrevet lærebøker. Så man må gjøre sånne ting også. Ikke bare være lærer, men man må bidra for at det samiske samfunnet får oppdaterte og nye skolebøker. Det også det her med at hvis man skal ha undervisning i andre fag på samisk, så finnes det ikke de bøker i de fagene. Så lærere må lage selv mye læremidler, oversette og gjøre sånne oppgaver. Hvordan kan du overvinne disse utfordringene? Det jo sånn at flere av oss har jo vært med å lage læremidler, og det jo mye man tenker at den jobben man gjør, det gjør man for det samiske samfunnet, så man veldig sånn villig til å gjøre sånne ting forbedre undervisningen, bruke mye tid for å forberede, oversette, lage oppgaver til ungdommene. Det har mye med vår egen kjærlighet til språket som gjør at man gjør mer enn kanskje andre ville ha gjort. For vi har ikke sånne ferdige læremidler som andre har, det bare å hente og finne. Vi kan ikke bruke internett til å finne ting om det samiske. Vi må kanskje gå og se på gamle bøker og finne mye der. Det finnes ikke ferdige ting på samisk. Mette, Ja. tror du at det nok samespråk i Norge? Nei, det det nok ikke, fordi at vi trenger jo bøker til både det her til barn, liksom når de skal lære språket. Vi trenger bøker for å lese som vanlig, for å lære, trenes opp i å bruke språket sånn at man blir veldig rask til å lese, lesetrening. Vi trenger bøker til undervisning, og helt fra grunnskole opp til høyere utdanning. Et folk som skal fungere som et vanlig i et vanlig samfunn, de trenger bøker til liksom alt, egentlig. Og jeg vet ikke om vi kommer noen ganger så langt at vi vil ha de bøkene vi egentlig trenger. Så i dag så bruker vi veldig gamle bøker også. For eksempel den her en av de bøkene som ble skrevet på begynnelsen av 1900-tallet. Ikke sant? Og fortsatt så bruker man sånne her bøker i høyere utdanning for å finne ut 1900-tallet? Ja, det 1900-tallet, men den var jo laget i håndskrift, men likevel så har man brukt det her materialet til å liksom se hvordan man tenkte, hvordan var den samiske filosofien, tenkemåten, og hvordan var livet blant samene den gang da. Så den der jo laget i flere forskjellige versjoner, man finner stadig flere ting å utforske i det materialet som ble laget den gang da. Så det egentlig et meget spennende språk. Det mange andre som har skrevet om samene sånn opp gjennom tida, men det jo først på 1900-tallet samene selv begynte å skrive bøker. Men tidligere var det misjonærer som skrev, det var oversettelse av for eksempel religiøse fra bibeltekster og sånne her ting. Og det var mer at man forsket på det samiske, eller skrev om det samiske, fordi at tanken var jo den at dette språket kommer til å dø ut, og det bare for å dokumentere hva var det for et språk dette her, den samisken. Så det i nyere tid at samene selv har skrevet bøker.
For eksempel den første barneboka på samisk, den ble skrevet på 1970-tallet, i begynnelsen av 1970. Så vi har ikke så gammel sånn, tradisjon for å skrive mye selv. Det er en fortelling om samene, den der boka der, og noen år senere kom først av den første samiske romanen, ikke sant, 1910, så litt over 100 år gammel, så vi har ikke så mye skriftlig materiale. Så det nok bøker for elever? Ikke i alle fag, det det jo ikke, men vi har en del samiske forlag, og de jobber så godt de kan, og bruker de pengene som for det samme ting som deler ut midler til hvilke type bøker og prioriteringer som gjøres for å få laget en del, ja, de bøker. Samene er ikke så mange, og det er vi selv som må lage de bøkene, så det tar jo tid. Dette nordsamisk grammatikk. Og den beskriver ganske detaljert mye av hvordan grammatikken i språket og... Dette nordsamisk grammatikk for det som får samisk opplæring som andre språk. Første språk som norsk. Men det der mer for førstespråkselever, for det er ganske sånn detaljert om den grammatikken som vi har. Så vi har jo enklere grammatikkbøker for de som lærer seg, men den er i hvert fall ikke så tjukk som den der. Og den her bruker man også på høyere utdanning i Sápmi, sånn som Sámi alle skoler. Vi har jo en egen samisk høyskole, så der brukes denne bok. Standardbok. Ja, og man starter kanskje litt med denne boka i videregående skole. Men vi sier ofte at før, for eksempel da jeg gikk på ungdomsskolen, så tror jeg at vi jobbet mer grundigere med grammatikk enn hva man gjør i dag. Det har liksom blitt litt utvannet det her med hvor dypt man går inn i språket. Fordi at språket blitt mer sånn forenklet på en måte. Man bruker ikke de vendingene og avledningene i ord som sånn possessiv suffiks. Det er nesten ikke i bruk mer i dag. Fordi at et ord kan inneholde, når du setter endelser, så betyr det noe annet det ordet, men innenfor samme sjanger. For eksempel vår egen far. Eller hvis det hadde vært fra vår egen far, så vil det på norsk det jo flere ord, men på samisk vil det være ett ord, for at du har disse endelsene til substantiv. Har vi også sånn som det her, det er en samisk norsk ordbok. Den finnes også digitalt, så det er kjemperessurs, og mange elever bruker den. Så nå slipper man å bære på denne store ordboka, for at den er digital. Det er kjempebra. Jeg bruker digital også. Så den her finnes begge veier, fra samisk til norsk og norsk til samisk. Så vi har 2 sånne gode nettsteder som vi går for å finne oversettelse til ord. Man jobber jo hele tiden med å skrive nye bøker, men ikke sant, det som gjelder for skolebøker, så der blir de jo utdatert, gammel, for at det kommer hele tiden nye innhold i skolen, og da må man jo lage nye bøker. Vi må kanskje bruke mye av de gamle bøkene, men sånn som skjønnlitteratur, det kan man bruke lenge. Vet du, jeg har noen spørsmål til deg om deg selv. Vokste du opp med å snakke nordsamisk som morsmål? Ja, det gjorde jeg, og jeg vokste opp med mine besteforeldre, og også far og mor, og mine brødre, så vårt hjemmespråk var jo da samisk. Og jeg gikk ikke på noen barnehage. Det var vanlig på den tiden da jeg vokste opp at man hadde ikke barnehager. Så vi lekte med hverandre, med nabobarn. Den gangen ikke barnehager på samisk? Nei, der jeg vokste opp så var det ikke barnehage i det hele tatt. Ingen barnehage. Nei, ingen barn gikk på barnehage. Og det var en liten bygd, så det var ikke en stor plass. Men jeg vet ikke, min bror som ble født 10 år senere, han var noen år i barnehage. Han skulle prøve det, for det var første gang det kom til vår lille bygd en barnehage. Og der gikk han noen år, tror jeg, men det var ikke så mange år han var der. Han gikk ikke alle år der. Gikk du på samme skolen? På vår skole så hadde vi samisk på skolen. Alle mine venninner, og de snakket samisk, men da jeg var 10 år så fikk vi en gutt i klassen som snakket norsk. Da ble det jo mer norsk på den skolen der, fordi at han var i vår klasse, men ellers så hadde vi jo samisk undervisning fra vi var i 1. klasse og helt til vi gikk 10. klasse, at vi hadde samisk skolen. Og så hadde jeg jo lært meg noe norsk, fordi at det var en gutt som ikke kunne samisk, så jeg hadde lekt litt med han, og så hadde jeg lært norsk, og så hadde jeg også noen kusiner som ikke bodde i Sápmi, de bodde i sør og brukte å komme på besøk, og da måtte jeg snakke norsk med dem, så jeg hadde lært ganske mye norsk. Begynte jeg også på denne skolen da jeg ble ungdom og skulle begynne på videregående skole, så da måtte jeg flytte, og da kom jeg hit. Da var det mye på samisk her på denne skolen, og da hadde jeg samisk som første språk. Da gikk jeg her 3 år, og etter det så begynte jeg på lærerskolen, og det var det året Sámi alle skoler ble etablert. Så da fortsatte jeg på en ny samisk skole, og da hadde jeg 3 år der med samisk lærerutdanning. Og så har jeg da senere bare jobbet i områder det
samisk undervisning. Jeg var 1 år på min hjemplass og var lærer der, og så fortsatte jeg å være på grunnskolen her i Karasjok, og senere har jeg jobbet her i kanskje 16 år nå på denne videregående skolen. Så mitt arbeidsliv har bare vært i Sápmi her. Så, Mette, du snakker samisk hjemme? Ja da, jeg har 4 barn og snakker samisk med dem. Ja, ja. Men jeg er litt bekymret, fordi at min datter har fått barn. Hun bor ikke i Sápmi, hun bor langt sør i Norge, så jeg er litt redd for, vil de barna lære seg samisk? For de barna hører bare sin mor snakke samisk. Jeg er litt bekymret. Hvordan vil det gå med de barna? Ja, derfor er det viktig for oss å besøke de, snakke på telefon. Jeg tenker, hva må jeg gjøre? Jeg tenker, må jeg begynne å lage noe på internett? Må jeg lage noe sånn oppgave for en unge? De vil jo gjerne at det skal være digitalt, det skal være bilder, lyd. Så Sápmi trenger mer sånn at de barna som ikke bor i områder hvor det er mange samer, og de hører språket hele tiden, hvordan skal man støtte de sånn at de lærer seg språket? Så jeg tror det er kjempeviktig å gjøre noe med akkurat den biten der, fordi at vi må redde de fra å ikke, sånn at de virkelig lærer seg språk. Ja, at det ikke bare blir enspråklig, for det er trist hvis våre samiske barn blir enspråk. Du også snakker samisk på arbeidsplassen? Ja da, de fleste her snakker jo samisk her. Ja. Bruker du samisk i butikken? Det er jo de fleste partene her i Karasjok, de kan jo samisk. Ja. Det er ikke alle som svarer kanskje på samisk, men alle skjønner samisk. Så vi bruker samisk med leger og overalt hvor det måtte være. Mette, fra 1 til 10, hvor viktig samisk språk for deg som same? For meg er det kjempeviktig. Det er 10 der. Fordi? Det har noe med, det er mitt hjertespråk. Og jeg ser den verdien det språket har. At alt hva du mister hvis du ikke kan språket. Du blir utenfor. Ikke sant? I dialog. Man foretrekker å snakke samisk. Jeg ser også blant våre samiske ungdommer, ikke sant? De som er førstespråklige og som må snakke norsk. De blir mer tause. De snakker ikke så mye. De er ikke så trygge i undervisning. Så det er på en måte overgrep mot våre barn at de må tvinges alltid til å snakke norsk. For da får de ikke liksom uttrykt sine meninger og fortelle hva de kan. Jeg tenker at noen ganger så kan det gå utover deres vurderinger i skolesituasjoner, for at de kan mye, men språket stopper de fordi at de ikke får bruke sitt eget språk. Mette, ønsker du at alle sammen skal kunne snakke samisk i fremtiden? Ja, det hadde vært et ønske, men det er ganske vanskelig, men man må ønske det selv også. Språk kommer ikke automatisk, annet enn hvis du får lært det som barn. Men hvis du venter og venter, nei, jeg skal ta det når du blir eldre. Det er vanskelig å lære seg et språk da. Du ønsker. Så de arbeid er veldig viktig Ja, det synes for jeg. å lære alle sammen i og på samisk, slik at alle sammen skal kunne snakke sammen med hverandre i fremtiden. Ja, det hadde vært kjempeviktig, men jeg er litt sånn pessimist, for at jeg ser at ikke så mange Pessimist? Ja, de bryr seg ikke om språk, ikke sant, så det er ikke så viktig at bare vi kan kommunisere, det er nok bare med ett språk, så ja. Men jeg prøver hele tiden å jobbe der jeg kan for språket, sånn at det løftes. Din jobb er veldig, veldig viktig for å fremme og styrke samme språk i samfunnet. Vi har et samfunnsansvar der, ja, spesielt vi som en lærer også, men alle bør gjøre mer for språket, synes jeg. Alle sammen. Så neste og siste spørsmål til deg er du bekymret for fremtiden til samme språk? Jeg tror nok det tar en stund før språket liksom blir helt sånn svekket, men jeg tror fortsatt vi har håp for språket for flere generasjoner, men man vet jo aldri. I dag ser man for eksempel at mange unge i Norge, de foretrekker å snakke engelsk, så egentlig norsk er jo også på en måte litt truet i også, men jeg ser samisk ungdom, de snakker både, når de snakker, så snakker de jo samisk seg imellom, og så hopper de over norsk, og så blir det engelsk, så der blir det også 2 språk. Mange unge, de bryr seg om språk, så det er håp.
Det er mange som bryr seg. Så du bitter med? Både og. Ok, Ja. Men det tar en stund før jeg tror at vi skal bli helt bekymret. For jeg tenker hva samisk språk har vært igjennom alle disse årene hvor man har jobbet mot fornorskning, ikke sant? Ja. Eller med fornorskning, at disse myndighetene har jo gjort mye for å prøve å få samene til å slutte med å snakke samisk. Da. De har ikke klart å knekke oss med det. Vi snakker fortsatt samisk i dag. Tusen takk for at du deltok i denne videoen med meg om samme språk.